Ja, siden det finnes ikke mange verre måter å ryke på enn det her. Ja, det er sånn. Noen gang, det er sånn. Det er poker. Kan ikke, ja. Var litt uheldig. Var litt trist, kommer firen, men det er sånn. Jeg er fornøyd, faktisk. Første gang kommer så langt, så det er... Klager ikke. Det har vært veldig gøy å se deg spille også. Jeg synes du har levert veldig godt spill og god underholdning, ikke bare i dag, men også tidligere dager. Hvilke erfaringer tar du med deg fra dette mesterskapet? Ja, altså, jeg lærte mye. Første gang spiller på TV-bord med Norges beste. Så lærte mye poker. Ja. Si tusen takk for dere. Kjempefint. Komme tilbake. Vi sier tusen takk for deg, fordi du har virkelig levert god underholdning, og gratulerer, selv om det er litt nedtur nå, gratulerer med fjerdeplass i Norgesmesterskapet. Tusen takk. Takk for alt.